Hvordan var Lalla å jobbe med? Du Hun sier var hele tiden at hun var i generasjonen før. Ja. Og det er vel ikke noe menneske som er bare blitt kalt Lalla, altså fornavn. Alle visste hvem Lalla var. Og hun var et menneske som jeg mange ganger var, jeg var usikker på meg selv. Med enkelte ting. Og da tydde jeg til Lalla, altså. Og sa, kan ikke vi snakke litt sammen, for jeg er litt sånn. Og da hadde hun kunstneriske forslag. Hun var jo den gamle reven, vet du. Så det hun sa, det stemte som regel. Jeg kommer av dere, så tar vi marsjen ned på skiva og får oss en liten rist. Det er bare sure trøtlinger, kanskje dere ikke har stemninger. Kom opp, lær rist! Kom opp! Kom opp! Du, tenk om vi hadde fått en sånn oppdragelse da vi var små, du. Ja, nei. Ja, her ser de altså to fra forrige generasjon som går med drømmen om å ta igjen de tapte ungdomsår. Moderne barneoppdragelse, det har vi aldri fått. Så er det rart at livet vårt har erta seg litt grått. Ingen så at jeg ble fylt med hat og trass, da de nekta meg å knuse vindusglass. Ingen skjønte jeg ble spalta og fikk nedsatt følelsesliv, da de nekta meg å slåss med forskjærkniv. Ingen så at jeg ble vemodsfull og stri. Nei, eller lada full med schizofreni. Ja, jeg fikk spanskrød jeg en gang, jeg kalte læreren min en drits. Så er det rart at vi er blitt som vi er blitt. Nei, aldri ble vi pumpa full med psykoterapi og vaksinert mot angstkompleks og annet fanteri. Noe sånt som seksualopplysning har vi aldri fått, så det er rene skjære slumpen at det er gått som det er gått. Ingen psykoterapeut tok han om meg. Ingen ledet Lalla inn på riktig vei. Hadde Alex Brinkmann testa meg den gangen jeg var barn, så hadde jeg kanskje nå vært jordmor oppå Jaren. Ja. Nei, skal en ungdom bli til noe, så må han hjelpes frem med psykologisk klapp og klem og dikke-dikk-system. Det er klart en tander yngling kan ikke modnes og bli mann. Hvis stakkaren skal straffes når han begår en drosjeran. Nei, når han raner sånn, så er det noe vi vet. Det skjer kun av virketrang og kjærlighet. Ja, det er sjåføren som skal straffes. Sett ham inn og la ham få. Det er jo han som frister gutten til å slå. Nei, vårt ungdomsliv er gledesløst og grått. Men gudskjelov så har da våre unger fått et par skakkjørte foreldre de kan kaste skylda på. Og det er jo det de trenger, disse stakkars små.